Hallo. Å miste sin egen unge. Nei, vi stod liksom bare og pratet og så. Oi. Så du hva som skjedde? Ja. Eller, nei, jeg... Vi snakker om en jente på 13 år. Som et uhell har forårsaket en annen død. Hva som skjer nå, liksom? Nei, jeg vet ikke. Er det ikke veldig ekkelt at du bare klipper neglene? Jeg skal ta det bort. Jeg skulle ta kontakt med før, men... Fint at du tar opp beina min. Jeg likte jo Jamie veldig godt. Hallo. Er du her? Altså, jeg hadde jo ikke i min villeste fantasi forestilt meg at dette skulle skje. Hva da? At en elev skulle dø? Eller at du skulle forelske deg en FRP-er? Det at du sa med Lundemo, jeg tror ikke... Jeg vet ikke om alle har så stor forståelse for det. Han er veldig bra for meg. Du sa det, jeg var bra nå. Man må jo kunne se mennesker bak deres politiske holdninger, vel? Det er bare at elevene, de ordner opp, de skværer opp, og de glemmer, men foreldrene, de glemmer jo aldri. Jeg har ikke noe for det jeg vil at de skal få si for det. Jeg vil at de skal kjenne det. Jeg prøver bare å gjøre alt riktig her, jeg. Men det er jo... Det er som å leve i et vakuum. Jeg klarer ikke å få det ut av huet. Foreldrenes synder går jo veldig ofte utover ungene. Savner du Jamie veldig?